Ok, nå vil jeg at vi skal trene litt på å ta rolig avtrekk. Så det første jeg vil at du skal kjenne på er at du har trykk på tommelen. Litt motstand der. Og så er målet at vi skal presse så rolig som mulig. Ja. Da filmer jeg, og så skal jeg vise deg litt. Det er målet at det skal være så rolig som mulig akkurat ved skuddet går, og gjerne klemme litt mer enn det du gjør nå i etterkant.